I 2017 er Øvrebø videregående skole 50 år. Dette har vært 50 år med drivende utvikling, forandring, læring og utfordringer. Det hele startet i 1967. Da var det yrkesopplæringskurs i sveis- og forskalingsarbeid i samarbeid med Kristiansand Yrkesskole. Det var kun for de som var klienter ved Lolandsheimen. I 1983 så begynte de første elevene som ikke var fra Lolandsheimen ved skolen. Og utover på 80-tallet vokste skolen fram til det den er i dag. I dag er det 100 elevplasser og 45 ansatte på skolen, med flere forskjellige studieretninger. Kjære alle elever ved Øvrebø videregående, gratulerer så mye med 50-årsjubileet! Tenk dere det! Det er 50 år! Ja, du feirer jo snart 50-årsjubileum selv, du! Ja, altså, det er en liten stund til, altså. Nei, det er ikke lenge til. Jeg synes ikke det er noe å ta opp i dette her. Hvor lenge er det? Her handler om 50-årsjubileet i en skole. Ja, jeg, ikke blande inn hvor gammel jeg blir. Ja, men jeg er opptatt av det. Hvor lenge er det til å bli 50? Det er ikke lenge til. Det er 13 over 60. Ja, det er ikke verst. Nok om meg. Uansett, vi håper dere får en fantastisk feiring, for vi har hørt at det er et godt sted å være. Det er absolutt det, så gratulerer så mye på den store dagen. Det jeg liker kanskje best med skolen, at vi har ingen lekse, og at de har egne busser så vi kan bli hentet på morgenen. En av de tingene jeg liker med skolen, det er at vi får gratis frokost og lunsj. En av høydepunktene på skolen, det er på praksisdagen, der jeg jobber på en kafé og treffer mange fine folk, og jeg slipper litt av skolen. På tidligere skole så funket det ikke så veldig bra for meg, men på denne skolen så får jeg venner veldig lett, siden det er en mindre skole, og jeg føler jeg blir akseptert. På skolen så er det kjempebra miljø, og min klasse den er helt konge. Det jeg liker her på skolen er at det er mye bra for at vi skal trives. Vi har ofte fredagslunch, hvor hele skolen samles. Her gjør vi mye forskjellig, som sang, bingo og har god mat. I tillegg så er vi hytte på Hovden, som vi reiste to ganger i året. Der gjeng vi på ski og koser oss masse.